Når vinteren kommer, legger de fleste om til vinterdekk og slutter å kjøre med sommerdekk. Men når sommeren kommer, så fortsetter mange å kjøre på piggfrie vinterdekk. Og det lov, men det ikke spesielt lurt. Vi har sammenlignet to helt identisk Opel Mokka E, en med sommerdekk og en med vinterdekk. Forskjellen i stopplengde på de to bilene på tørr asfalt som holder cirka 15 grader er 7 meter. Det masse hvis du kommer opp i en kritisk situasjon i trafikken, når vi vet at bilen med sommerdekk stopper etter cirka 20 meter. I de 7 meterne så kan det være alt fra kjæledyr til små barn til familier som ute og går tur. Skift dekk. Vel fremme.